Kan jeg vel egentlig ikke synge noe, tenker man, men det er ikke så nøye. Kan du jo, eller, jo, jeg kan. Jeg 10 sekunder. 10 sekunder, det er greit. Så. Men hvis du bommer på notene, så er det greit. Tjumba, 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 tjumba. Skal pizza, snur pizza, skal jeg ta, skal jeg kna litt på, skal jeg ta, skal jeg sånn, smash, sånn. Artig at det er hun igjen når vi begynner på smash. Ja. Smash. Becky, let me smash. Mitt navn er Jørgelin. Jeg har jukset litt, fordi jeg er Ingrid Westerly Hovland. Ja. Så jeg har preppet litt deig. Det har du. Nei, ingenting. Det var Rune som var rar. Oh. Det er, nothing new. Er det liksom din ting i dag? Nei, da har jeg ikke flere. Nei, ok. Brukt opp alle nå. Det er to emner, som det heter på fagspråket. Kunst. Skal jeg skrive opp oppskrift? Ja. Ja. Vann, olje, hvetemel, salt. Og gjær. Og køm. Og køm. Så dette her kommer jo da til å bli... Kan du gjøre sånn her? Sånn spinne... Nei, jeg har ikke lagt så mye pizza i mitt liv. Jørgen er ikke italiensk. Ja, han er ikke italiensk. Jeg kan prøve det. Ja, jeg synes han skal prøve. Ja. Jeg kan prøve det. Altså, i verste fall så blir det god og gitt. Ja, det blir jævlig god. Så. Ok. Sånn til sæn og søtter er jo ut til sæn og dyr i det her. Ja, men sånn gjør man det. Ja. Pizza, rolling, something. Jørgen i Italia, nå hei. Nå skal jeg jobbe den. Der, ja. Sånn til sæn og søtter er jo ut til sæn og dyr i det her. Pizza blir å kjøpe på et bakeri igjen. Sånn. Close enough. Cross. Der ja, her har vi en flott deigøgum. Den blir deiglig. Det er det den blir, gøgum. Oh. Det var ikke perfekt firkant da. Det synes jeg var litt skuffen da. Det. Nei, rund pizza. Det er skikkelig square. Unix. Soft. Kjevle, stakkoppbil. Min favorittbil er en kjevle-uré. Pizza, ja. Pizza? Ja. Det er også lagd sausen min. Der, ja. Selv i dag! Hva er den spesielle ingrediensen? Kjærlighet. Oh! Og så litt køm da. Denne er halatlauk, hvitløk, oregano, basilikum, tomater, snodde nok, litt olje og... Sæd. Det tror jeg er det. Ja. Og sæd, ja. En sæd og køm, ja. Herregud, du skal begynne å lage pizza til meg, du. It's just a... Herregud, så godt da. Det er godt å være. Sam. Det meste Jørgen lager på dette kjøkkenmaskineriet knuller som regel ganske hardt i munnen. Så er det litt aplatina mozzarella. Mozzarella. Aplatina. Aperito aperitene. Sånn prater du. Sånn. Fuck that shit. Faen, det får den ikke opp. Oi, oi, oi. Trenger du hjelp? Oi, her ble det litt personlig på kamera. Så filmer du skriker litt. Jeg får det ikke. Ja, dager. Jeg har for mye mel på fingrene. Sånn. Jeg gjør det bare sånn. Gjør det. Sånn. Det kan ikke bli for mye ost. Jeg har ikke opplevd det enda. Nei. Det er litt heller, altså, bare sånn for å være på sikkerhetssiden. Gjør det. Her ser vi pølsene. Stekepølse, da, eller? Ja, som steker! Og gradvis under her kan dere se pizzaen. Hva gjør du for noe? Hæ?
Hva er det de gjør for noe? Masturberer. Steker! Hva er det de gjør for noe? De steker! De steker! Ja, de steker. Er du sikker? De steker! Dette er jeg spent på, gutta. Dette blir godt, dette. Ja. Vet ikke om han blir like god som forrige? Nei. Jeg har trua på at dette kanskje er dagens. Åh, det var jævlig negativ på den forrige, da. Stakkars han har ikke gjort noe mot noe. Nei, jeg har ikke det. Men hvorfor du er negativ og kaller det liv og snørr og alt mulig? Helvete på hele pokkeren. Så da skal jeg prøve å ete han da. Ja, skål. Skål, ja. Skål, mental skål. Og det her burde jo ha et kosekopp, sånn egentlig, da, siden... Kosmat. Kosmat. Au. Det er jo en kalt spisspizza. Og du bråker. Det var godt. Det var en interessant blanding. Jeg synes det søte akkompagnerer det. Salte på en sånn. Jeg synes det fungerer til. Ja. Ja, det synes jeg også. Åh, hvem kjører min var det? Det var kanel, eller? Det er godt. Jeg vet meg litt sånn overraskelse med at den... Det verste er at den får i seg dette også, vet du. Vanlig så burde jeg 3 helger midt i uka, men... Dreper mitt ure? Ja, men helvete. Bli! Det var ikke løtt det her. Åh! Det var sånn der butterscotch-dryt. Jeg hater. Ja, det fungerer det. Husk på mer, da. Dønge, da. Helt der. Unnskyld, da. Jeg prøver jo. Prøver å sove her. Oi, den var faktisk oppriktig skikkelig god. Det var sånn jordbær-jord min. Ja, denne her anbefaler jeg. Den var veldig god. Den er fin da. Ja, fungerte det da. Så da ses vi neste gang med del 3. Som blir da sardiner og... Baner i pysjans. Ja, stemmer. Det glemmer jeg i hvert fall til. Det blir en verdig dessert på et komplett pizzamåltid. Ja, den tror jeg blir veldig god. Hvem har sagt at selv ikke pizza kan være dessert? Ja. Nei. Som har sagt det i hvert fall er en forbanna idiot. Ja, det tenker jeg også. At ja. Pizza kan være alle måltider. Ja. Samtidig. Som vi nå har bevist. Ja, det vil jeg si. Jeg spiste en dessert samtidig. Sparte tid. Dette er det som var en tid. Kreativt var det da. Takk. For i dag.